Shalom, jeg heter Julie Tronhus, og det er så kjekt å være med i Bønn for alle. Og i dag så skal jeg be for den kommende generasjonen. Så ja, jeg bare ber himmelske far om at den kommende generasjonen skal ha Guds frykt. For the fear of the Lord is the beginning of all wisdom. Så jeg bare ber Herre om at den nye generasjonen skal få sunn Guds frykt og få respekt for deg, Gud, og ja, bare takker deg, Gud, for at du reiser opp nå unge mennesker som er on fire for ditt rike, og som kjemper for rettferdighet og for sannhet. Og for det er kun sannheten som setter en i frihet, og det er sannhet er Jesus. Så jeg bare priser deg, Herre, for at du er nådefull over denne generasjonen. Jeg taler også renhet over dem, at de skal ha et rent sinn og fylle seg med det som er godt og det som er sant og oppmuntrende, og med Guds ord som står fast i evig tid. Så ber jeg også for at denne generasjonen skal ha tro, for tro det er en gave fra deg, Herre. Så jeg bare ber om at de skal få sterk, sterk tro, få tro til deg, Jesus, og søke deg av hele sitt hjerte, av hele sitt sinn, av hele sin sjel, Herre, og bare sette de i fullstendig frihet og i brand for ditt rike. Så bare priser deg, Gud, for at du reiser opp gudfryktige unge mennesker i denne tid. Og så ber jeg om nåde og beskyttelse for disse unge menneskene. Bare ber om at de skal være beskyttet i denne tiden, til enhver tid, natt og dag, Herre. Så bare takker deg for at du går foran dem, og at du beskytter dem, og beskytter renheten deres, sinnet deres, hjertene deres. For above all, guard your heart. Så beskytte og bevare hjertene til disse menneskene. Og bare takker deg, Gud, for din kraft. Så måtte de bare vandre i kraft og lydighet til ditt ord. Så har jeg noen vers. 1. Timoteus 4,12. La ingen forakte deg fordi du er ung, men vær et forbilde for de troende i ord og gjerning, i kjærlighet, tro og renhet. Salme 119,9. Hvordan kan de unge holde sin sti ren ved å holde seg etter ditt ord? Og Ordspråkene 22,6. Lær den unge den vei han skal gå, så viker han ikke fra den når han blir gammel. Så bare takk deg, Herre, for at denne generasjonen lærer å vandre i ditt ord i denne tiden. Og bare priser deg for deg, Gud, og takk deg for at det er en spennende tid hvor så mange unge mennesker våkner opp til sannheten. Og bare priser deg for deg, Jesus. Amen. Yes, jeg bare ber for denne kommende generasjonen. Jeg bare ber om at de skal våkne opp i Jesu navn og bare våkne opp til sannheten. Så jeg bare priser deg, Herre, for at det er sannhet i ditt navn, og at du setter sjeler i brand for ditt rike, for rettferdighet, for kjærlighet, for sannhet. For det er seier i navnet Jesus. Så jeg bare priser deg, Herre, for at du er nådfull over denne generasjonen. Og jeg bare ber om at hjertene deres skal bli hele, at de skal få nye hjerter, og at de skal bare være fylt opp med din agape kjærlighet, Herre. For du tar bolig i dem og gir dem en ny ånd. Så jeg bare priser deg for det, Herre, og bare ber om at denne generasjonen skal få vandre i fullstendig frihet. At alle lenker skal bli brutt, for de blir brutt i navnet Jesus. Så jeg bare taler frihet over sjelene til denne unge generasjonen som lever nå, Herre, og bare be for sinnet dem, så at de skal få et fornyet sinn, og at de skal fylle seg opp med Guds ord, med sannhet, og at de skal få bort alle distraksjoner som prøver å ta bort tiden deres, og bare taler renhet over alle disse unge menneskene, at de skal være beskyttet, beskytte renheten deres, og sinnet deres, tankene deres, hjertene deres, og familiene deres, Herre, og jeg bare taler Guds kjærlighet over dem, og tro, for tro er en gave fra deg, Herre, så bare ber om at alle unge mennesker nå skal våkne opp og søke ditt rike, Herre. For først søker man ditt rike, så vil du gi dem alt annet. Så bare takker deg for disse fantastiske menneskene som lever nå. Og bare ber om at de virkelig skal få lov å få en encounter med deg, Herre. Med din kjærlighet og din storhet. Og fyll dem opp med din glede og rett lære i Jesu mektige navn. Så bare ta deg ut fullstendig frihet over denne kommende generasjonen. Og din beskyttelse og din kraft i Jesu mektige navn. Amen. Og så har jeg lyst til å takke deg som er med og ber, for bønn er effektivt, og den kampen vi kjemper er ikke carnal, men den er spiritual. Så vær med og fortsett å be, og be så mye du kan, for det står pray at all times. Så vi er kalt til å be hele tiden, og det er veldig effektivt, og det har jeg selv opplevd i mitt liv, at jeg ble redda for mennesker ba for meg. Så fortsett å be i navnet Jesus, og ha tro til han, og det er seier. Så takker deg som er med og be, og halleluja. Så takk Jesus, og takk for at vi kan be, for det er effektivt. Så la oss fortsette å være sterke i bønn. Amen.